Halla, det er uke 2 i musikaluka, og jeg skal bort og se på noen folk øve til musikalen. Og i morgen skal de opptre, så får dere se litt hva dommerne sier og sånt. Og så på onsdag er jeg ikke helt sikker hva som skjer, men vi får bare se. Så først, dag 1. Så bak meg er dørene der alle øver, men der. Samlingssalen. Håret mitt ser ikke best ut, men vi får gå inn. Så det er dag 2. Jeg har samme hettegenser på i dag. Og vinden, stopp. Vær snill, stopp. Vinden har ikke tenkt å la meg være i fred. Og men det er dag 2, og i dag skal jeg opptre. Så vi får bare se hvordan det går. Så det er onsdag, og jeg vet ikke helt hva som skal skje i dag, men jeg skal bare gå rundt og liksom bare se hva som skjer. Let's go! Mitt navn er veldig å minne ungdomsdagen på sykehuset der jeg vokste opp.